Hello. Good morning. Det er ikke morgen, klokka er 4. Som dere ser, så er jeg klar til å gjøre meg, eller jeg skal akkurat å sette meg i bilen for å kjøre til jobb. Så det blir koselig. Formen er bedre i dag. Jeg er fortsatt veldig slapp og har ligget fram til nå, bare sånn at jeg skulle orke å dra på jobb. Men jeg har ikke vondt i brokk i dag, og det er en positiv ting. Så vi får håpe at det har gitt seg i hvert fall. Så får vi dra og jobbe litt. Jeg glemmer at det er fellesferie. Så jeg var veldig tidlig ute på jobben i dag. Men, sånn skjer. Jeg kjørte hit på 10 minutter. Og vanligvis på den, liksom, den tida her, da, så bruker jeg i hvert fall 20 minutter til jobben. Hvis jeg treffer riktig tidspunkt. Og det gjorde jeg tydeligvis i dag. Ikke i dag. Jeg gjorde jo det, for det tok sånn kort tid. Men, det var... Ok, nok babble. Jeg var i hvert fall veldig tidlig ute, så nå har jeg bare sittet i bilen og nyte i finværet. Det er veldig fint vær i dag. Noe som er ganske greit, at finværet har kommet til Moss også. Det trenger vi. Så nå tenkte jeg skulle gå inn og så gjøre meg i stand til å være klar til å begynne å jobbe. Og så skal jeg ut og møte Pia etterpå når vi er ferdig med å jobbe. Middag på Peppers Pizza i dag. Nå måtte jeg bare miste telefonen. Ja, alltid positivt. Ja. Minner meg på at jeg skal vise dere lampa jeg har kjøpt på jobben i dag. Det er stubu. Er vi crazy people? Ok, vi er ikke crazy. Veldig crazy. For... Herregud, nå var det ja, forrige uke? Nei, det kan ikke ha vært forrige uke, det var et par uker siden nå. Så satt jeg og pratet om at jeg hadde lyst til å farge håret lilla. Fordi jeg så en Nikita here reklame. I morgen så skal både Guru og jeg farge håret. Det blir ikke lilla, fordi at jeg har gått litt bort fra det. For jo mer jeg tenkte på det, jo mer ble jeg liksom sånn at det hadde vært kjempekult. Og jeg hadde absolutt ikke hatt noe problem med å gjøre det. Men jeg er litt redd for at det liksom hadde vært kult en uke, og så hadde jeg gått dritt lei. Men det blir en drastisk forandring, i hvert fall hos meg. Ja. Det blir jo en forandring hos Guru også, selvfølgelig, men det blir vel kanskje mer forandring hos meg. I morgen, for da skal vi på Nikita Hair på Ryggesenteret. Og farge håret. Dere kommer til å få se oss før farginga og etter farginga i morgen, fordi at vi skal ikke til frisøren før klokka 3 var det. Så ja da. Og jeg kommer til å få oppfylle liksom en av mine største hårdrømmer i morgen. Så da kan det hende noen av dere gjetter hvilken farge jeg skal ha. Men jeg er veldig spent. Jeg merker at jeg er skikkelig sånn, jeg var sånn, ja, let's do it. Og så fort vi har booket time, så ble jeg sånn, hva har vi gjort? Nei, nå skal du gi det. Ja da, det er sånn jeg er. Ja. For jeg gleder meg veldig og har veldig lyst, ellers hadde jeg ikke gjort det. Jeg er også litt, hva skal man kalle det? Jeg er litt bedre på det å forandre håret mitt enn det Guru er. Ja. Jeg har vel, jeg vil ikke si at jeg alltid har vært sånn, for vi har alltid vært litt sånn, men jeg har vært den også som kan ha klippet seg kort når vi var små og sånne ting. Men når vi har blitt voksne, så er jeg også den som, hvis jeg klipper meg da, så kan jeg kan på en måte teste ut forskjellige frisyrer, fordi at jeg er litt sånn, det er hår, det vokser ut igjen. Jeg er også det samme med farging av hår, liksom. Altså, blir det helt for jævlig, og synes jeg det er helt, så kan jeg farge håret på nytt. Altså, det er liksom, ja, nei, jeg er ikke like sånn, som Guru er da. Hvis man skal kalle det det. Guru har litt mer panikk når det gjelder håret sitt. Og dæsken. Det var bare litt folk i kanalen, eller? Ja, men det er sånn live-musikk der, vet du. Åja, det forklarer saken. Det er fint med det på onsdager nå på Fiskepasseren, så er det sånn live-musikk. Hver onsdag? Ja. Ha. Da kan hende vi hører noe opp til vårt, da. Hvor skal du? I'm not sure. Ok. Nå har jeg nettopp... eller... Jeg er midt i, egentlig, å redigere videoen som skal ut i morgen. Det er en bokreview. Jeg har begynt å lese en bok til. Det er Who's That Girl av Alexandra Potter. Altså, jeg måtte jo lese, hun heter Potter til etternavn.
Jeg har kommet til side 12. Så vi vet at vi er godt inne i historien, for å si sånn. Jeg har ikke helt fått taket på den da, men han blir sikkert bedre når jeg kommer til kanskje side 15. Så, ja da. Men i hvert fall, redigert videoen til i morgen. Jeg skal bare gjøre den ferdig. Og så må jeg lage thumbnail-bildet. Og så skal jeg gå og legge meg, for jeg er kjempesliten. Brokka har vært litt kranglet i dag også. Jeg har ikke den samme liksom ømhet og feberfølelsen som jeg hadde i går, men Brokka har ikke vært helt snill med meg. Så, sånn er det med den. Men det kan i hvert fall virke som det redigeringsproblemet vårt hoppet litt i dag. Jeg synes det har vært litt vanskelig å redigere, så vi får se om jeg har klart å redigere den riktig, selv om programmet hakket. Så får vi se. Det her er lampa jeg har kjøpt i dag. Egentlig så er det, han skal da stå sånn her. Men han, akkurat nå så ligger han på trykkstativet, så jeg får ikke til å stille den opp. Men det er egentlig en utelampe, som jeg da bare har satt ledning på, fordi jeg er nifty som det, siden jeg nå jobber i lampebutikk. Så jeg tok en med bryte på, sånn at jeg kan skru den av og på, for den skal stå oppå den ene bokhylla ved TV-en. Og så har jeg da bare kjøpt en av disse Edison-pærene vi har på jobben. Den er feilmerket, så den lyser som 25 watt, men den har en litt sånn stor kuleform, så den er litt større enn vanlig lyspære, og den ble utrolig stilig inni glassgreia her. Så den skal stå oppå bokhylla ved TV-en. På grunn av at det her er en utelampe, så er den egentlig beregnet til at du skal på en måte koble ledninger fra opp sånn, så han er ikke lagd til å ha ledning. Så når jeg har skudd på ledningen sånn som det her, så blir den stående litt ustø på grunn av, da er den jo høyere. Han står da oppå ledningen. Men jeg har funnet ut at hvis jeg bruker sånne møbelknotter som man har under bordbein og sånn på møbler, så kan jeg bruke dem til å på en måte sette rundt på lampa, og så kommer den ikke til å stå ustødig likevel. Guro har gått og lagt seg. Jeg skal prøve å gå og legge meg litt tidligere i dag, jeg også. Det ble litt sent i går, og skal prøve å stå opp litt tidlig i morgen, selv om jeg har fri. Jeg er så utrolig spent på frisøren i morgen. Jeg gleder meg. Gleder meg til å vise dere resultatet. Vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi. Natta.